Ja. Her er det nye i lista vår. Nå filmer den. Hva skal det der bli da? Den filmer 360 grader slik. Og så filmer den faktisk 280 grader slik. Så bare med den her. Så gjør den susen. Og så trenger jeg ikke noe mer enn det. Vi må filme den, og så dokumenterer vi besøket i dag. Ja, så går det ut på en YouTube etterpå, gjør du det? Ja, men det går på... Jeg setter den på privat, så den kommer ikke på lista. Så det er egentlig familieminner, vil jeg vel. Så her kan det ikke, ja. Hele verden går under kikker, altså. Nei, andre folk kan ikke se den der. Hva er det du for? Bare meg. Ja, ja. Ser du, vi går. Nei, det er jo mye greit. Sier litt om hvem som har lagt, gjort mest inntrykk. Det er litt skummelt med sånne overvåkningskameraer. Ikke noe dødvikt, men det er noen ting å gjøre for deg. Nei, det er ikke det, vet du. Vi kan jo vise oss fangsten, da. Hvem er det dypfest? Fangst? Å, ja. Arne dypfest? Ja. Hvem er det? Han var en av de unge fra Bohem generasjonen. Nei. Den er ny. Ja. Ira, det betyr jo brede på spansk. Ny gammel. Ira. Du kan spansk, du vet hva Ira betyr det. Ja, jeg sier det betyr brede. Dias Ira, Redens dag. Dias Ira, sier jeg, Redens dag. Dias? Nei, bare, jeg spør ikke her, men jeg... Ah, El Dia de la Ira. Nei, men på latin. Det er en sats i diverse reikere, som heter Dias Ira. Ja. Redens dag. Oppi samme. Thank you.
vi filme og filme? Skal vi filme og filme da? Ja. Du kommer til å se på disse videoene her senere. Historisk opptak. Historisk opptak. Alt historisk. Akkurat som Kjersti sier, alt politisk. Ja. Ja, politisk historisk. Du kunne jo egentlig være med de... Er det noe jeg kan hjelpe med? Kan se om du får en her da. Kaffe kanskje? Kan du ta og skjøtte på en delende plasse? Tok du frø?